Det er mitt program, dette her! Dette er Fra Svensktopp til Rock'n'Roll. Thomas Neråsen ønsker velkommen til ukens sending. Her kiss is sweeter than an apple pie. And when she does, she's shaking, rockin' dance. Man, I haven't got a chance. I call her lollipop, lollipop, ooh-lolly-lolly-lolly-lollipop, lollipop, ooh-lolly-lolly-lolly-lollipop, lollipop, ooh-lolly-lolly-lolly-lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry, apple, lime. If you had a choice, she'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, ooh la li la li la li lollipop, lollipop, ooh la li la li la li lollipop, lollipop, ooh la li la li la li lollipop. Crazy way she thrills me, to tell you why. Just like a lightning from the sky, she loves to kiss me till I can't see straight. Gee, my lollipop is great. I call her lollipop, lollipop, ooh-lolly-lolly-lolly-lollipop, lollipop, ooh-lolly-lolly-lolly-lollipop, lollipop, ooh-lolly-lolly-lolly-lollipop. Lollipop, lollipop, ooh-lolly-lolly-lollipop, lollipop, ooh-lolly-lolly-lolly-lollipop, lollipop, ooh-lolly-lolly-lolly-lollipop, my lollipop. Da har du hørt Lollipop-sangen fra Lollipop-serien på NRK på tidlig 90-tall, og dette er innledningen på et minneprogram som Thomas Neråsen og Sigbjørn Hemstad skal lage om to herremenn fra Bergensområdet. Og grunnen til at vi startet med Lollipop-sangen, det var at den ene av disse to brødrene, da, han var jo kapellmester for Lollipop-band i sin tid, nemlig Trygve Thue, og så hadde Trygve Thue en bror som het Ove Thue. Og både Ove og Thue gikk bort med kort mellomrom for ikke så lang tid siden, og Sigbjørn Hemstad, vi skal hylle både Ove og Trygve i dette programmet, pluss et par bandkonsepter de hadde, og det mest kjente bandet, det er vel gruppa Saft, som var et progressivt rockeband, og kan jeg spørre deg, hva var det Saft egentlig var mest kjent for, så jeg drar frem et eller annet av høydepunktet der? Det er mest kjent for at de vant, eller fikk førsteplass på Europatoppen i 1971 med Poetry in Motion, People in Motion, og dette her førte det til at Saft ble et legendarisk rockorkester, et progressivt rockorkester. Og de startet jo årsskiftet 69-70 og drev på frem til 1974, som hadde en forholdsvis kort karriere, men de rakk vel ganske mye på den tiden de drev på. De skapte vel litt sånn oppstyr, og gjorde de ikke det? Jo, den korte karrieren kan kanskje skyldes litt disse her Ove og Trygve Thue virker som de har vært frontfigurene i Saft på en måte, at de var styrende. Nå kan de som er enda mer eksperter på Saft, kanskje på Vestlandet, protestere på det, men det virker som at de bestemte mye, og de gikk jo i andre retninger etterpå. Så jeg tror det kan være noe av forklaringen. Når det gjelder det oppstyret som var, så var det jo den berømte Ragnar Rockfestivalen i Holmenkollen i 1973, hvor Saft opptrådde sammen med felespilleren Sigbjørn Bernhard Osa, og det vakte oppsikt, for han har vært med på å plate før med Saft, og det var vel suksess i Holmenkollen, men så ble det nektet spilt da, når Saft fikk Spelemannspris, det var vel året etter det da, at de fikk Spelemannsprisen av Egil Monn Iversen, som satte seg strengt på bakbeina og kalte det hor mot musikken eller et eller annet sånt nå.
Men da var det mixen av rock og folkemusikk da, som han ikke likte helt, kanskje? Det var nok det. Han syntes nok det var blanding av, for mye blanding av musikk og stilarter. I dag, 40-50 år etterpå, så ler vi av det hele, ikke sant? Ja, vi gjør det. Jeg hadde jo egentlig lyst til å spille en låt fra den folkemusikkplata som heter Fjøsvise, men vi får ikke plass til alt etter programmet. Vi måtte styre litt med jernhånd når vi skal plukke musikk, og igjen følge opp den største hitten som var People in Motion. Og vi skal jo høre den da. Hvordan år kom den forresten? Har du det i notata dine? Ja, det var i 1971 da de vant Europatoppen, og det var jo den som kom inn på VG-lista. Det er vel en av de få melodiene som Saft har hatt på VG-lista, så vi hyller jo nå noen som ikke liksom har noe dominerende plass i platesalg egentlig, men de er legendariske. Jeg har en bok her om norske klassikere, og her står det ganske mye omtale om People in Motion og denne Ragnarokfestivalen og dette at de ikke fikk spille det sammen med Sigbjørn Bernhardt Osa da. Men People in Motion, da skal vi høre på den, og det har vært veldig rock. Det er ikke noe folkmusikk å gjøre i hvert fall. Det tror jeg er rock vi får høre, lytte og høre, og hva du sier. People in Motion, altså, som er en klassiker fra begynnelsen av 70-tallet når det gjelder rockemelodier fra Norge, og Saft er vel en av de, det er vel på høyde med Samban og Alexandersen, og kanskje noen vil si det er enda større og enda mer progressive enn det Sambanet var, eller Sambanet, det var jo flere band som Åge Alexandersen var med i da. Så, men hva skjedde med, ettersom de oppløste dette så fort, den her i Saft da, i 1974, det var jo 5 år det varte, hva skjedde etterpå, Thomas?
Han var satt for hopløs, så gikk det ganske kort tid, så startet opp et eget band I regi av Novon Tue, som ble kalt Brødrene Tue. De ble jo kjent som Brødrene Tue, da, men I starten kalte de seg Brødrene Tues danseensemble, som delvis var en hyllelse salongorkestra fra mellomkrigstida, men det står at det var ikke en sånn typisk danseband de hadde, eller en del influenser fra Saft-musikken, og lignet litt om på musikken til Saft, men det var nykomponert material da, I forhold til Saft hadde, for de hadde vel litt eldre låter, tror jeg. Ja, da blir det spennende å høre her da. Hva du plukker frem da, da, når du inne på Brødrene Tue? Ja, jeg prøvde å finne noe som bryter litt med det vi hørte med Saft da, People Emotion, men altså egentlig burde vi hørt på Brandlåten, for den heia Brand jo den som kanskje mest kjent. Den vil du kanskje si litt om, det ikke den jeg plukket ut. Jeg plukket ut den som heter Ryk og Reis, men den heia Brand, den vil du kanskje du nevne? Ja, I og med at det sportsinteresse og videre, så var det jo stort å skrive låt til Brand. Da. Det jo byens stolthet, selv om det har gått opp og ned med Brand gjennom årene. Så jeg husker for eksempel at de ble seriemester i 62, var det vel, og 63. Men ellers så har det jo ikke forhåpningene hvert år for bergenserne har vært større enn det som det kanskje har blitt, men det kommer igjen og kommer igjen, så at han fikk skrive hyllestlåt til Brand var vel en æresbevisning. Det var det jo, den ble faktisk framført på Brand stadion på en hjemmekamp mot Start. Det var en kamp I 19. mai 1974 som endte 2-2, og da ble låten Ur framført der. Og det var sikkert en stor opplevelse både for Novo og de som var til Ovon Trygve og de som var til stede, tror jeg. For det jo vært I nesten Bergensangen selv, men nesten like mye kjent som den der jeg tok med nystemte. Så har vi den der byen av Bergen og laget Brand, som kanskje har blitt den store Bergens nasjonalsang. Ja, det vel riktig, så det har byttet på litt etter hvert. Det jo, det blir jo kanskje litt foreldret noen av disse fotballsangene, ja. Men vi skal høre en som heter Ryk og Reis, så det vel ikke mer å si. Brødrene Tue, og jeg har ikke årstall her, da har kanskje ikke du helt sikkert akkurat på den innspillingen. Nei, det har jeg ikke. Det du som eksperten nå, vet du, Thomas. Ja, jeg har ikke akkurat funnet årstallet på den, men finnes på et av platene fra Brødrene Tue da. Da hører vi på Ryk og Reis. Ingen vil stanse, ikke et smil. Nola, no, man, du jo så god. Skifte taktikk Prøv meg med smil Og charmerende blikk Men hva hjelper det vel Om himmelen blå Når skyene så grå Ryk og reis Bare gi mer gass Har ikke du hjerte Så har ikke du plass Bare vent at du kjørte forbi En gang får du Jeg finner ikke av de lapp Men han var for fin Og jeg var for blakk Hvis jeg var kvinn Folk så gikk det vel an Men jeg var en fyllete mann Folk over emne Og folk uten sjel Peker på meg Og ler seg I hel Og der kommer stuttum I 110 Fløt jeg skaffet bil Har ikke du hjerte, så har ikke du plass Bare vent at du kjørte forbi En gang får du svi Da fikk du tegn fra en vennlig hånd Men I det du når frem, står klappen I bånd Og alt du får se, håndlige flir Som I ditt hjerte svir Men takk og pris at det finnes noen på Om det trangt, det alltid en råd Om det snøstorm, regn eller vind du velkommen inn La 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 du velkommen
her hørte vi altså Ryk og Reis med brødrene Tue, og det var en litt annen versjon av guttene enn det de spilte I Saft. Men så kommer neste låt. Jeg på litt ukjent mark nå, Thomas, så du må styre litt I dag. Så står det plutselig 2,9. Hva betyr det I all verden da? Ja, man føler seg at nå skal vi gå over til noen av solosangene som Ove Tue gjorde alene, og delvis sammen med gruppa Ricochet, og her har jeg fått litt hjelp av Bård Ose I NRK, som har fortalt litt rundt disse låtene et radioprogram han hadde på PN+, for en tid tilbake, og jeg noterte meg litt av Bård Ose sa rundt disse låtene her, og 2,9 som du sa da. Det handler om at Ove Tue ble tatt I promillekontroll, men han hadde ikke 2,9 I promille. Han hadde bare 0,6, men det var lettere å finne noe som rimte på 2,9 da framfor 0,6, så låten ble hetende 2,9. Og da kan jeg fortelle at dette skjedde natt den 17. mai 1977 I Drammen. Da satt Ove Tue satt på en pub sammen med både Herodes Falsk, Jonas Fjell og Arne Dokken, som var strømskotsespiller på den tida, drakk vin. Og Ove Tue han fant ut at han skulle flytte av bilen sin. Den sto litt feil parkert, men da kom politiet og dukket opp. Så han kom ikke så langt at han fikk flytte bilen. Han ble tatt I promillekontroll for han skulle flytte av bitte litt på bilen sin. Og da ble det 3 uker på noe som heter Åna. Og Åna, det vel Vestlandets svar på Ildseng, tenker jeg. Og så det var litt sånn historie, og egenopplevd historie da, som en Ove skrev en sang om, og vi har ikke funnet årstallet før, men hendelsen har skjedd I hvert fall 1977, Sigbjørn. Ja, det var en interessant beskrivelse det, og høyene, det ganske stor forskjell på 0,6 I promille og 2,9. Har du 2,9, så tror ikke du har mulighet til å holde I ratt en gang. Nei, da begynner det å bli trøbbel å finne bilen. Ja, det det med det. Så du ute og kjører, men ja. Men Thomas, jeg har et spørsmål nå. Det jo din idé med programmet her. Hva det som gjør at du ville lage program om disse? Har du spesiell forkjærlighet? Nei, det startet med at jeg hørte på et program som vi nevnte med Bård Rose, der han spilte en del låter med Ove Tue. Jeg synes det var fine låter og veldig morsomme tekster mye til her. Og så hadde Bård Rose en del år etter historier rundt disse tekstene. Jeg tenkte vi kunne ta dem inn I vårt eget program. Og Ove og Ove Tue, de var jo... Trygve skal vi komme tilbake til, men Ove han var jo en sånn sanger som liksom passer bra til min musikkstil, hvis jeg ser bort fra saftperioden da, ja. Så soloperioden av Ove Tue det, og musikk som veldig min egen personlige stil, for å si det sånn. Men her det Ove Tue med et annet band bak, hva kalte du det bandet som spilte bak her? Ja, om den med på 2,9, jeg usikker på om den med på en annen låt vi har med, nemlig Ricochet. Ricochet, det var et orkester som Ove Tue hadde med seg, muligens som backingorkester. Og de var med på noen av innspillingen hans, men ikke alle. Og vi skal høre 3 låter til også, men kanskje vi skal ta den av 2,9 først, Sigbjørn. Så kan vi prate mer om Ove etterpå. Da vil vi passe på det. Da hører vi på 2,9. Nå ferien nettopp slutt, men jeg ikke blitt så brent. Det var 17. mai, og jeg kom kjørende seg fra Et ganske ålredd party, så jeg følte meg så bra Han foran lo I 80, så jeg fliste jo forbi Dessverre får man si Det politi 2,9 og med ukelig fri Og så blitt en skikkelig person Det hadde vært mer rimelig med 2,9
Det var sangen om da Ove Tue ble tatt I promillekontroll med 0,6 I promille, ikke 2,9 som sangen ble heten. Ja, nå skal vi til Flåmsbanen, vi, Sigbjørn. Han, Ove Tue har skrevet en hyllesang til den nå. Og bare spørre, har du vært på kjørt Flåmsbanen? Vært I området der, Sigbjørn? Så vet du hvordan det oppe I Flåmsdistriktet. Jeg studerte I Bergen på begynnelsen av, eller midt på 70-tallet, så jeg var vel omtrent og kjørte tog også I den perioden der, men jeg har aldri kjørt Flåmsbanen, det har jeg lyst til. Det jo en strekning som omtrent ser til å gå rett ned, holdt jeg på å si. Jeg har sett noen TV-programmer og sånn minut-for-minut-program derifra. Det veldig sånn spektakulært der. Veldig godt god ingeniørkunst der med laget I Flåmsbanesammenhengen der, for det veldig mye tunneler og sånne spektakulære konstruksjoner for å få toget ned der. Ja, og du har tydeligvis, eller disse her Ove Tue har tydeligvis forelsket seg I sånne... Sånne baner og videre, for Ølandsdalen har han også en sang om, så, men nå det Flåmsbanen også, og det var nedleggelse av togstrekninger, som jernbanestrekninger, som gjorde at han skrev denne også, så vidt jeg forstod. Ja, det var egentlig protestvise mot at NSB stadig la ned jernbanestrekninger, og han Ove Tue husker en veldig sånn spesiell historie rundt dette, den kan jo fortelle her da. Litt sånn spesielt, for der skulle fraktes en ny kafeteriadisk til en kaffe på Fredheim Hotel nede I Flåm. Og den kaffen, den ligger bare 50 meter fra togstasjonen. Men der ledelsen I Linjegods ikke visste på den tida, det var at det faktisk gikk tog til Flåm. Men I stedet så ble den kafeteriadisken sendt til Oslo, så ble den sendt videre med trailer til Lærdal, så ble den sendt på feil side av fjorden til Leikanger, og deretter så ble den sendt med båt tilbake over fjorden til Flåm. Men egentlig kunne bare tatt toget rett ned til Flåm, da gjort unna på veldig få minutter der. Så det sier litt om vår, kanskje vår liten visst om Flåmsbanen på den tida, lite markedsførte, hva kan du si? Ja, det hørtes merkelig ut. Det var ikke noe særlig reklame for NSB dette her, fordi at den Flåmsbanen var jo et turistprosjekt allerede den gang. Men nå skal vi over et annet fjell nå. Ja, vi skal høre Flåmsbanen vise, så vi får vel ta den først. Og her har med seg Ricochet som vi nevnte på I stad. Dette backing orkester som var litt usikker på å medvirke på den forrige låten, men her de med I hvert fall. Men jeg vet ikke så mye om bandet da, at de backa noe tue på noen plateinnspillinger. Nei, men da hører vi på denne først, for etterpå skal vi over på et annet fjell. Ja, da skal vi være dobbere, der kan vi komme tilbake til. Da kommer vi tilbake igjen, men først så det Flåmsbanen. Ved Fattheim stasjon, der står det et tog og venter på sin konduktør. På at Jonsen skal komme og vifte sitt flagg, på at allting skal være som før. Og toget det starter, forventningen stor, og det prates på fremmede språk. Og mange har kommet helt fra Amerika for å reise med Jonsen sitt tog. Og på Jonsen sitt tog der har alle det bra, og Jonsen han både munter og glad. Og han fører sitt tog I den herlige dag der tiden står stille og luften svag. Men så vi fremme ved dalsbotten straks, og ved Jonsen sin hemmelighet. For under roen av fossen står en sverdig galaks, men det det ingen som vet. Og ved Pinnali, der det ofte går ras, går et gisp fra kupé til kupé. Og en gammel dame fra Amerika har nesten besvimt av det syn hun får se. Men så angsten forbi, og vi får lov å stige ut og bli herlig forfrisket av Kjosfossens brud. Ja, han stanser sitt tog, så vi alle får se hvor vidunderlig Flåmsdalen Og luften full av begeistring og skrå når Jonsen på klingene sogner mål.
forteller på engelsk, på tysk og på fransk, og tar gjerne en hilsen på spansk. Og Jonsen forteller om arbeid og slit, den gang barn til flom ble ført frem bit for bit, om rallarens kamp i de stupbratte fjell, om liv som gikk tapt i de farlige smell. Ja, for Floms barn er vel et eventyr, og Jonsen, han er vel en flott konduktør. Han løfter på hatten ved regnung av vatten, og føler at alt er som før. Men så er vi fremme ved Myrdal stasjon, og vi takker for utmerket kyss. Og en gammel dame fra Amerika gir Jonsen en klem og et kyss. Hvor langt har hun kommet for å søke sin slekt, og reise med Jonsen sitt hår var så kjekt. Og hun føler seg varm og får tårer på kinn, før hun glad stiger ut i den kjølige vind. Men hun snur seg og vinker til Jonsen så lett, og Jonsen han tenker det skulle de sett. De viktige herrer i Oslo som ser at Flomsbanen helst ble lagt ned. Nei, det er vel et svik mot en bygd, mot et folk, og mot en trofast og tro konduktør, og mot gamle damer fra Amerika som vil se noe fint før de dør. Nei, la Jonsen få føre sitt tog som han kan, til glede for alle, for kvinne og mann. Så la Flomsbanen stå, og la toget få gå, og tjene sitt folk på sitt land. Da fikk du Flomsbanevisen med Ove Tue og Ricochet. Og nå skal vi over til sykling, Sigbjørn. Vi skal høre en sang som handler om sykkelrittet mellom Trondheim og Oslo. Jeg har hørt at du har syklet, men kanskje ikke syklet akkurat den strekningen. Nei, nå har jeg liksom drivet med tennis som idrett gjennom livet og skøyter og sånn. Og det, skøyter og sykling hang jo mye sammen da. Men i forhold til tennis så ødela i hvert fall på eldre dager da, som jeg hadde drevet med mer veteranopplegg, så ødela sykling litt fotarbeidet. Men jeg må innrømme at jeg har syklet Birkebeinerrittet uten de store tidene, for det var det året halvparten ble så syke på grunn av søvmjøkk og sånn som var over fjellet med Birkebeineren. Men den historien får vi ta en annen gang. Det får ta en annen gang. Vi har sportsledning eller sykkelsledning, men Trygve Ove Tue, da, han var veldig glad i å sykle selv og har laget opp til flere viser om sykler, så han var jo en sykkelfantast. Ja, det er tydeligvis at denne mannen kunne skrive om mye rart, holdt jeg på å si, og det er jo mange som har syklet den store styrkeprøven, altså fra Trondheim til Oslo. Altså. Da hører vi vel på den store styrkeprøven. Det er en herlig galskap, ja, det er et syn å se. Den store styrkeprøven og alle som er med. Her er halv gamle mannfolk med tåte flaske og Bermudas kjort. Bestemor på vei mot pers og ny rekord. 12 mil igjen til Oslo. Vi hadde pusset sykkel, vi hadde skiftet krank. 12 mil igjen til Oslo. Vi hadde bygget skjema til 16 timer blank. 12 mil igjen til Oslo.
så cyklet vi till Stören, så cyklet vi förbi 12 mil igen till Oslo. Så kände vi odören från Störens bageri 12 mil igen till Oslo. Mot vind på hjärtat i Östgårdesnön, krampen i beina tar hjulet och kör. Husk den stora styrkeprövan i kampen mot Exjön. Tänk om vi var i Oslo. Det var den store styrkeprøven. Det var ganske lenge å sitte på et sykkelsete. Jeg tror rekorden, eller den vel kanskje raskere nå, men de beste bruker vel 15 timer, og det mange som bruker dobbelt kanskje, og da har du ganske vondt I baken etterpå. Men han var glad I å sykle han, Tue da. Ja, han var glad I både sykling og det med sykler, så han skrev opp til flere sykkelviser I løpet av karrieren sin, så han var veldig opptatt av det med sykling. Ja, og... Det jo ganske store, markante forskjeller her I det utgivelsen av det jeg hører fra Saft og til disse der sykkelvisene og styrkeprøven og flomsbanen og sånt, og det høres også ut som virkelig protestviser. Hva vet du noe om årsaken til det der, at han begynte å skrive sånne viser? Jeg har ikke lest noe om årsaken, men selv så tenker jeg slik at han kanskje fikk behov for å formidle tekster på en litt dypere og bedre måte, dypere og annerledes måte. Han gjorde det med rock og sånne ting, for det jo viser, det blir på en måte å formidle tekster og historier på. For viser, det jo historieformidling egentlig, I forhold til rocken som mer, det mer det musikalske som gjelder, og I visesangen så det tekster som teller, så han hadde kanskje et behov for å få fram mer til tekstinnholdet sitt kanskje, og budskap I tekstene sine, vil jeg tro. Selv om det ren gjetting for min del. Ja, det ja gjetning og gjetning. Du nevnte noen partier han var forkjemper for, gjorde du ikke?
Jo, for sangen vi skal over til nå, den, det en sjelden innspilling som kunne utgitt på en kassett 1989, og den kassetten gikk til intakt for Miljøpartiet De Grønne, som et elsket og forhatt parti nå i dag. Men i 1989 så var vel de kanskje allerede litt i startfasen, og det står at Ove Tue var en blant de første norske kjendiser da, som var medlem i MDG. Ja, og det var jo mange av disse visesangerne som var... var veldig grønne i tankegangen på et tidlig, mye tidlig tidspunkt. Vi hadde kanskje klart å redde fremtiden hvis politikerne hadde tatt og hørt på dem. Men nå skal vi også over på den her kiosken på Valderøy. Ja, det ikke noen sånn kiosk der du kjøper godteri, men det en telefonkiosk. Kanskje jeg skal ta historien rundt det nå? Gjør det gjerne. Det står jo at sangen tilegnet den siste sentralborddama på Valderøy, og det står at Ove Tue kom til Valderøy for å ringe til å ta en telefonsamtale for telefonkiosken der. Men han kom for å bruke kiosken, så var alle rutene i kiosken knus, katalogen var størlig, og sømmetonen var borte. Så jeg sier litt om at det kanskje begynte å bli litt andre tider, da det ikke var samme behov for telefonkiosker som det var før i tida. Da hører vi på kiosken på Valderøy. Her står jeg på kajen på Valderøy i regn, fortvilet, forgjeves, fortapt. Jeg klissvåt og fryser, men jeg står her i regnet og betrakter hva teknikken har skapt. Det står en kiosk her på kajen på Valderøy i regnet, som en seier for ny teknikk og bedre kommunikasjon. Det står en skadeskutt krigsherjet kiosk her i regnet, som en ruin fra en glemt sivilisasjon. Det står en kiosk her på kajen i vind og i regn, en åpen kiosk i den iskalle trekk, men alle rutene knust, katalogen stjålet, til og med det utviklingen. Men hva syns du, hva syns du, hva syns du, min venn? Tok vi et stort steg tilbake og et lite skritt frem med automatiseringen? Så her står jeg på kajen på Valderøy i regn. Jeg skulle besøke en fyr på Vigra, men jeg har glemt kranen helt. Det koster 2 kroner å ringe, jeg har kun 50 øre i lommen. Alt jeg har, det en lapp med et nummer som feil. Tenk om du hadde vært her med ditt smil og din varme, en kopp kaffe og en koselig prat. Men du fikk kroken på døren, jeg kan dele din harme. Du sto i veien for en superautomat. Nei, her ingen sentral der jeg kunne gått inn. Du ble vel oppsagt som takk for de år som du ga. Nei, de spurte vel aldri om meningen din. Så lenge
teknikken og profitten ble bra. Du var kun en av mange tusen som fikk dra årene inn. Men denne visen, denne visen, denne visen er din. For du sto i veien for utviklingen. Men hva syns du, hva syns du, hva syns du, min venn? Tok vi et stort steg tilbake og et tellerskritt frem? Med automatiseringen er vi tilbake i steinalderen. Ja, da var det den siste kiosken, og det var altså ikke noen godterikiosk som Thomas nevnte. Men nå skal vi over på broren. Det er jo litt merkelig, disse var født i 1950 og 1951 og døde samme året nå i 2022, så vidt jeg vet. Det er vel riktig, begge gikk bort nå, ikke sant? Ja, om begge var i 2022, men i hvert fall var det veldig få måneder imellom dem som gikk bort ganske tett etter hverandre. Ja, ja. Det står så vidt det var oppe i leksikon mens du var vekk nå, og det er 2022 på begge to som er dødsåret da. Da ble de ikke så veldig gamle egentlig, men rakk vi knapt ble pensjonister. Da ble de vel ikke sånn kjempelangt oppe i pensjonsalderen? Neida, men de ble litt over 70 år begge to da. Men Trygve Thue kjente jeg bedre til han. Det jeg husker han best for, hvis jeg skal være helt ærlig, det er lange, rødaktige håret fra Lollipop-programmene. Som han var vel en, jeg vet ikke om han var en musikalsk leder av det bandet som spilte bak, men han var i hvert fall veldig sentral i bildet når Lollipop med Tor Endresen og ikke minst da Rune Larsen som stod bak dette, var i ilden, og det var jo veldig populære program det da. Jeg leste at han faktisk var kapellmester for det programmet som var, orkesterleder som du sa her, og det var jo en institusjon på tidlig på 90-tallet. Det var jo Tor Endresen og Rune Larsen som var herrene bak det, som fikk æren for det da, men det sto en god gjeng bakom, blant annet Trygve Thue som var med orkesteret. Og mine favoritter, eller Sven-Erik Magnusson, har i hvert fall vært gjest der, og det husker jeg veldig godt. De spilte det der gamle Frøken Freken og Say Inte Nei og videre, så det var jo et veldig hyggelig program for oss som har vokst opp på 60-tallet. Det var det jo, han Trygve Thue, han var jo glad i sånn gammel musikk, for han var veldig ihuga fan av Beach Boys, som han ga ut et helt album med musikk fra, som vi skal over til nå straks. Ja, når jeg sa 60-tallet, så er det noen som ville protestere for det Rune Larsen drev med, var vel egentlig 50-tallet det? Det var mye 50-tallet, var vel inn på 60-tallet, lå det på, tror jeg? Ja, ja. Ja da, absolutt, men Lollipop tror jeg er en låt fra slutten av 50-tallet, så her er den overgangen, det er vel litt om hans barndom og oppvekst og hva han likte Rune Larsen selv, tenker jeg. Men, det er det nok, men Trygve Thue da, vi skal vel over til han litt også, for vi har nevnt han veldig lite etter programmet her, men det er litt fordi han hadde mye mindre meritlist enn den Ove hadde. Ja, tydeligvis det er ett band som han likte veldig godt. Ja, det nevnte jo. Det var jo også gutta fra her fra Kalifornien, tror jeg. Ja, The Beach Boys. Så han hadde en forkjærlighet og ga ut en egen CD med Beach Boys-låter, men oversatt til norsk. Og den første vi skal høre på, den het opprinnelig Cotton Fields, som jo er sunget i den tradisjonelle amerikanske vise fra gamle dager. Men The Beach Boys hadde den, og han har vel spilt den inn i Beach Boys-stil, og da heter han Epletrær. Der var en bitte liten baby, la mamma meg i en hengekøye mellom skrå, epletrær i sand. Det er lenge siden, men jeg husker jeg så ned på fjorden inntil Lundstrøm. Mellom skrå, epletrær i sand. Jeg vil synge om den dagen alle trærne brant. Det var far som den
solen rød. Jeg husker gråsvart røyk mot sky. Vi kunne se den helt til Ålesfjorden. Min mor og min far og lillebroren. Da båten tok oss med til Bergen. Det har blitt mye fint og bære. Om det var mat jeg slapp å lære. Mellom skrå Æpletrær i sånn. Hvis bare penger avgjør og alt blir større. Og det snart er det lov for en stakker å spørre. Hvor lenge finnes det æpletrær? Sommerkveld, mellom skrå æpletrær i sånn. Ja, det var altså Cotton Fields i Trygve Thues versjon, Epletrær, og den svinger godt av. Det er en melodi som jeg blir sånn glad av denne. Ja, det er en glad låt, veldig sånn årlig harmoniserende og fin melodi. Ja, absolutt. Men Trygve Thue, vi nevnte Lollipop, at han har vært, du sa faktisk at han har vært kapellmester der, og det var sikkert derfor han var så fremtredende i TV-bildet. Har du noe mer å legge til omkring hans produsentkunnskaper? Ja, for du sa jo produsent, han gikk jo mer og mer over fra å være musiker til produsent, og han var jo produsent for to store navn i Norge på sin tid. Han produserte jo flere plater for både Jan Eggum og Bjørn Eidsvåg, og det er to av de største artister vi har i landet her, så han har absolutt en fin merittliste å slå tilbake på han Trygve Thue, så vi må ikke undergrave det. Nei, det var jo for så vidt visesangere det også, det ganske stor forskjell fra Lollipop og over til disse Eggum og Bjørn Eidsvåg, så... Og så tar vi saft innimellom, da, så blir det andre en forskjell der, enda en kontrast. Ja, så du har... Selv om jeg var litt i tvil når du nevnte at vi skulle ha minneprogram om brødrene Thue, så du har forsvart deg godt, Thomas. Ja, godt å høre det. Jeg leste meg opp litt og hørte litt på radio og sånn, for han Bård Rose, som jeg nevnte tidligere i programmet, laget et veldig fint program på P1+, som ligger ute på NRK sin radioside, hvis folk vil høre på det. Ja, det er for å høre enda mer om Ove Thue enn det vi har hørt i dette programmet, så vi må bare reklamere litt for det. Det tvang du meg til å høre også, det var et bra program det. Det var det. Vi må begynne å avrunde, Sigbjørn, men vi skal avrunde med Brødrene Thue, da, en sang som heter Nå er det over, men vi må si litt om neste måneds prosjekt. Ja, jeg tenkte at vi går enda litt lenger tilbake i tid og tar litt og lar to av de største duoene i verden, faktisk nå, ikke bare i Bergen, men nå skal vi over til to av de største duoene i verden, og ta Everly Brothers møter Simon and Garfunkel. Og der er i hvert fall du som eksperten, det er det ingen tvil om. Ja, du får være med du også, så du får stille... Du vet, hvis den ikke er ekspert, da får den stille litt lure spørsmål. Så... Ja, må gjøre det. Jeg bare har en sånn favorittlåt i huet jeg skal ha med med det programmet jeg kan komme tilbake til. Ja, send det så fort som mulig. Som jeg skal gjøre, for vi kommer på lufta med det i begynnelsen av september da. Ja, og da... Ja, da er det vel over da, Thomas, på Brødrene Thue og...
Og dette første høstprogrammet, eller første sensommerprogrammet får vi kalle det. Det første programmet i høstsesongen, men det fortsatt sensommer, så det kanskje litt mer høstig når vi tilbake til september, litt mindre varmt. Nå det over. Nå kvelden nesten slutt, snart det over. Det tid til å reise hjem når alle går. Selv om vi sånne folk som sjelden sover, drømmer vi om det vi aldri får. Også du som står og ser på meg og tenker, hvorfor synger han for alle unntatt meg? Jeg skal si deg, vi smidd i spillets lenker, og det gjelder sikkert like mye deg. Og i morgen stiger solen opp i østen, da sangen kanskje like mye din. For den beste vin lager de om høsten, og den dype brønn tørker aldri inn. Nå det over. Nå har klokken til din mor begynt å slå. Selv om vi sånne folk som sjelden sover, drømmer vi om det vi aldri kunne få. Drømmer vi